Hejsan folkens och hjärtligt välkomna tillbaka till min kanal. Nu är det klart för en ny Minecraft-video. Jag hoppas dere liker den lilla serien här. Jag hoppas du kan lägga en like på videon så där ser om dere liker det eller inte. Liker det eller inte. Så jag tänker att vi bara kör igång videon. Jag tänker att lage ett kompass så att jag kan sätta spawnen min akkurat där visst jag dör då. Så där spawnar där. Där är liksom hem där jag bor. Så ja, kör video. Okej, single player. Let's play. Okej. Nice. Då kör vi bara. Okej, vi är här. Okej, jag måste se lite nu. Det här är kistorna våra så vi har många kistor här. Han bara klappar mig igen. Okej. Plan idag jag lagt ett kompass så är man egentligen jag må lägga nej jag hade ju det där en plats hur hade det hur i all världen hade det då okej okay, grejt jag hade säkert inte en plats då lägger vi det där så då har vi ordnat allt det här så okej vi trenger ikke den. Vi legger pinnene her, og så tenker jeg vi tar med oss en hakke, og så går vi ned. Eller jeg må ha med litt mat, og da. Ok, vi tar det. Vi er nødt til å finne, vi er nødt til å finne sånn der, hva heter det da? Vi er nødt til å, vi må ha oss mat, ja. Vi er nødt til å finne redstone, og det er vi nødt til. Sånn, da går vi ned. Jeg håper virkelig vi kan finne redstone nå, så at vi får lage et kompass. Fordi man trenger 4 sånne der jern til det, og så trenger man 1 redstone. Så jeg vil gjerne finne det her oppe sånn. Vi får lage det. Her er litt jern her, for det trenger vi også. Nå må det jo være redstone en plass her, da. Nå er jeg rett ved lavaen. Der, redstone. Jeg fant det. Ok. Der, nå skal jeg ha kompass. Nå skal vi lage det kompasset, og så ferdig på et lite eventyr. Den der, jeg hadde redstone. Jeg hadde fader med redstone her. Ja, her kan vi ha redstone og lapis. Ok, nå skal vi utforske på tur. Da må vi ha med oss litt rønn, og vi tar ikke med den. Vi tar med oss mat i hvert fall, sverd, kompass, og jeg bare, hvor skal vi ha gull? Hvor skal vi ha gull da? Gull finner ikke så mye av, så det tror jeg vi legger der. Vent, kan jeg få gulleple? Veldig tunn. Kan jeg få gullapp? Vi har gjort sånn. Ja, vi tar med oss et gullapp. Vi trenger
trenger ikke flere torser enn det der. Ok, da går vi på tur. Ok, jeg tenker vi kan gå litt bortover her. Oi, der en liten sånn skummel jungel. Hei, så. Enda flere hester. Ja da. Ja, ok. Greit. Masse griser, det er mat. Å, du var søt da. Likte du meg ikke? Hvorfor høres det ut som en galloppere? Ok, greit. Da ble vi ble venner. Ok. Da går vi på nye eventyr. Oi, her kan det være sånn heksegreier. Og det er scary. Er litt høna. Kyr, det trenger jeg faktisk. Åh, det er kalva. Nei, kalva, sier jeg. Stakkars ku. Og det tok kyrunga. Kalva heter det. Ok, ikke kyrunga. Ok, jeg tenker vi får rytte rundt og slakte mat. Oi, der er snø. Der kan det være sånn snø. Det er jo veldig fort å svømme i vannet. Litt parkour må jo til. Nei. Dude. Jeg sitter fast. Åja, det var is, ja. Å, fy. Ulva. Å, shit, det ble vi møtt. Alt. Nå var det mye ting som skjedde på en gang. Ok, jeg må lage en seng. Og lage masse. Ok, nå kan vi fortsette. Ok, da går vi på en liten tur igjen. Nei, ikke det min da. Oi da. Hæ? Narrator? Hva i alle dager en narrator? Ok, hjem er i hvert fall den der veien. Dere er søva, jeg vil gjerne ta i alle dager. Æsel, bro. Vi skal så sykt ha et æsel med oss hjem. Lisa. Der, ja. Ok, hvordan lager man sånn ledtur? Sånn. Det er ikke ledtur, men... Og jeg vil ha med deg hjemme. Åh, du søt. Han leder til mora sin. Åh. Når jeg først finner et æsel, så vil jeg jo gjerne ordne den der... Jeg må søke opp. Ok, æsel, du, vi finner ut etter neste episode, ok? Nå må jeg nesten gå hjem. Så at jeg kommer hjem. Ok. Vi går hjem, og... Der ja, det er hjemmet vårt, og det æselet var ikke så langt unna. Så neste episode skal vi fange et æsel. Ok? Yes, åh. Takk, nå fikk jeg det skrudd av. Nå skjønte jeg hva jeg gjorde. Ok. Ok, så tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne alene like, gjerne abonner, så snakkes neste stream eller video. Ha det.